Velkommen til Tyskland og velkommen til lansering av helt nye Karsan ATK Electric. Vi befinner oss i München på BMWs helt egen testbane og vi står midt i hetebølgen her i Europa. Det sikkert 35 grader i skyggen, tør ikke engang å tenke på hva det i sola. Så i dag skal vi ut og ta en brennhet test av en helt ny elektrisk buss. Karsan en tyrkisk bussbygger med over 50 år med erfaring. Og nå har de endelig tatt steget til å begynne å produsere elektriske busser. Det de mest kjent for innen bussegmentet sine korte 8 meter. Og nye ATK inget unntak. Bussen 8,3 meter lang, har 22 seter og rommer totalt 52 passasjerer. Enn så lenge så har Karsan produsert busser for 21 land rundt i verden, og Skandinavia enda ikke representert, men kanskje det endrer seg nå med dette nye produktet. Det ca. 100 journalister med på eventet fra over 20 ulike land. Så nå skal vi se hva nye Karsan ATK Electric har å by på. Velkommen ombord. Nå vi ute og kjører på en nedlagt flystripe her i München. Og nå skal vi ut og teste disse egenskapene til denne nye bussen. Vi har noen knapper her fremme som gjør at du regenererer strøm mens vi kjører. Så om jeg nå aktiverer første hakk og slipper gassen, da kommer vi til å bremse behagelig. Om jeg setter på hakk nummer to, så kommer vi til å få en mye hardere innbremsning, som kommer til å virke litt mer som en stopp. Så nå skal jeg slippe gassen, og da får vi en veldig hard nedbremsning. Og den generasjonsmetoden der, jeg kaller den for One Pedal Driving. Så det vil si at du kan egentlig bare kjøre bussen med en pedal, men jeg liker personlig best å ha den uten generering, sånn at du triller fram. Jeg liker best å trille når jeg ute og kjører. Jeg synes bussen oversiktlig og fin å kjøre. Det veldig fine og flotte skjermer her. Rattet har blitt mer som en privatbil. Svingradiusen her jo eksemplarisk. Nå drar jeg ikke fullt engang, og jeg har utrolig mye å gå på. Det ekstremt god sikt ut til siden, og de har også valgt å legge på et vindu helt bak her. Noe som gjør at du får en utrolig, utrolig god oversikt over dødvinkel. Speilene gode. Det speil som minner om en turbuss. Jeg synes høyre speilet stikker litt vel langt ut og står litt skjevt. Men det kanskje en løsning som blir bedre når prototypene kommer ut i serieproduksjon. Pedalene responsive og veldig gode å bruke. Bussen utstyrt med BMW i-teknologien, så dette altså samme generator som sitter i BMWs i-elektriske biler. Det en utrolig akselerasjon på denne bussen, og den virkelig sparker i gang. Og den har faktisk 2400 Nm, så det ingen svak motor i denne bussen. Den har 230 kWh, og den har en rekkevidde på 300 km, så her skal det ikke være noe problem med rekkevidde. Det finnes ulike lademetoder på bussen. Du kan ha en hurtiglader som lader på 3 timer, eller så kan du ha en nattlading som tar 10 timer, som en litt billigere versjon. Bussen leveres med en ganske høy standardfunksjon. Det finnes 3 ulike leveler du kan bestille bussen i. Alt fra høyere sikkerhet til skjerme innvending for å få en mye mer fancy og finere buss. Men standardpakken til den bussen allerede godt utstyrt, så den allerede vel utformet fra fabrikk. Støymessig synes jeg bussen veldig behagelig. Jeg synes airconditionliften bråker litt for mye, men nå står den også på full gang, og det jo fordi at ute så det 35 grader, og det skal den ha. Det utrolig kaldt og godt bak i kupéen, men her fremme det fortsatt veldig varmt. Så jeg vet ikke om det ulike zonesystemer som gjør at det blir varmere her fremme, eller om det ikke nok kulde satt på fremme her på airconditionsystemet. For å oppsummere bussen, synes jeg bussen har en veldig lovende kvalitet. Jeg synes den godt skrudd sammen, hører ikke noen ulyder, og jeg synes den veldig søt og charmerende.
fronten har litt sånn der artig underbitt, og bakenden minner litt faktisk om en Mal 9 coach. Så de har klart å gjøre en liten 8,3 meter buss om til å bli en litt rundere og litt mer moderne og fancy løsning enn veldig mange andre små busser klarer å få til i dag. Men Karsan har ingen agentur i Skandinavia, og de jobber nå med å forsøke å få til et skandinavisk agentur for å få solgt sine busser i Norge, Sverige og Danmark. Så får vi se. Vi jo inne i en elektrisk fremtid, så kanskje til og med Karsan vil komme på de norske veier i fremtiden. Tusen takk for at du så filmen vår her i dag. Og om du liker det du ser, så klikk her nede på abonner-knappen, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag!